Nei, Johan! Nei! Nei! Ja! Faen vekk! Nei! Nei, det er han sånn. Nei, det var det. Da blir det bedre om du sosialt, og da blir det også kanskje. Kloven! Det var en fin spes. Der, Gustav! Ja, gutta! Nå følger det løpet! Magnus, du støtter ikke i det hele tatt. Altså, Magnus, du er helt på stedet. Det blir ikke offside. Oi, så stopper han. Herregud! Ja, så langt. Ja, få den ut. Nei, men Thor. Nei. Hvor tynn han? Bra. Han klinker han opp det da. Men han må jo være... Han må lukke på døren. Kjønner da! Ja, Johan!
Hei! Hei! Så stopper den. Herregud. Keeperen er 15 år, altså. Han er sinnssykt god keeper. Keeper ser også. Jo, de klasker litt tennis, altså. Ja, ja, det digger de. Det er det som har råd til. Postnummeren der er det som har råd til tennisbanen, vet du. Kom igjen, gutter! Bra!
med seg folk. Nei. Åh, faen! Knallbra keeper. Han hadde to redninger, så... Det var det. Kom igjen, nei! Nei, det ble ikke mål. Men er det ikke onsdag og fredag den minuten der da? Jo, onsdag. Offside! Da var det offside da. Over. Deivon! Deivon! Oi, oi, oi. Trykk! Oi. Satt den, Lukas! Ikke si det, det var trygt. Bra, Johan! Ikke lag straffe. Hvem er du, Sian? Bra kipp! Ja, han er bra, ass. Fann er fint! Hver andre mann! Nei, nå med! Ingenting! Ja, herlig! Men gutta, der var de veldig mange alene! Ja, alene! Bra, Jati! Herlig! Kom igjen, da! Bra, Bakar! Veldig bra, Bakar! Gustav, du setter presset! Bra! Lukas på plass! Finne hverandre! Stille ball! Her er det, Gustav! Bra start, Viggo! Tidlig kart, tidlig kart! Kom igjen, Gus! Kom igjen, gutta!
Og så kjør langt. Bra. Lang på Daniel! Kom an, ringen! Da vinner du! Da vinner du ringen! Midtstopper tempo og greier nå, og er ikke like kjapt oppe på midtbanen som Lukas egentlig. Skru den litt. Målet kommer lenger. Det er jo ikke... Det er jo han. Bare kjønn da. Det er 3-1. Jo, du må være med bak der da. Det er de, du har stått hjem helt igjen, Stig. Han trenger sekke om ballen, han går bare og ser Evrine. Nei, men... Etter med lagene! Og så går Jon i duell, ingen av de andre. Slå langt! Magnus! Magnus! Stansjering! Magnus! Stansjering! Magnus! Stansjering! Det var det jeg sa til han før kampen, sånn at han går på midten og sånn på husbaken. Ja, kom her, tenker jeg. Akkurat det han skulle gjøre, da. Det er bra det med denne filmingen, som vi studerer liksom hva de enkelte spillerne skal trene på, tilslag og alt mulig, ikke sant? Legger ut det her etterpå. Ja. Veldig bra! Lundahl kjører høyre. Kom an, Lundahl! Gå! Rett på ball! Rett på ball! Han skårer først. Pet-sindre! Hold det litt. Bak til. Nei, drit, ja. Det er bra, Jon.